God morgen, Tommy. Hvordan har dagen vært så langt? Nei, det har vært bra. Vi begynner tidlig med trening. Vi gjorde litt endringer på bilen fra i går, og det svarte seg, så jeg kjørte ned tida mi med 4/10, og vi jobber oss i riktig retning da. Det er klart, når jeg skal hoppe inn i VM her og kjøre tredje løpet for året, mens alle de andre har kjørt er på løp nummer 8, pluss masse testing imellom, så merker han jo at han ikke har den kjøretreningen og den siste finishen i kroppen som jeg burde ha, men vi gjør så godt vi kan, og så skal vi fighte om en semifinaleplass. Lykke til!